Da er det på tide med ny tur. Det er jo august, da er jeg snart ferdig. Jeg er akkurat ferdig på jobb. Klokka er 9:30. Og oppå der er Storinden. Der skal jeg sove i hengekøye, og jeg skal sykle dit på den nye sykkelen min. Det går en grusvei opp dit, så det blir bra. Det er meldt det dritfine været. Ingen regn. Jeg skal ligge under åpen himmel. Woohoo! Da er jeg på veien opp til Storinden. Det er et lite fjell på kanskje 100 meter. Men det er noe nok opp til at jeg blir litt svett da. Men jeg må bare si, sånn grussykkel, grusracer, det kan jeg anbefale. Skikkelig moro. Jeg har fått igjen litt sånn min kjærlighet for sykling, for den hadde jeg før, så har jeg ikke syklet på mange år. Noe særlig, annet enn litt sånn elsykling. Men grussykkel, det er kult. Åpner mange dører. Da har jeg kommet opp. Skikkelig god og varm. Fikk akkurat med meg siste del av solnedgangen her. Jeg var ikke den eneste som skulle sove her. Her er det en skoleklasse eller noe som skal sove. Så jeg får finne meg et sted litt unna, tenker jeg. Da blir det litt lenger ut i skauen enn jeg tenkt. Men jeg får bare ta med sykkelen og gjemme den, og så skal vi se om jeg finner litt ro for jeg uti her. Det er hengekøyer overalt der. Det er jammen populært å sove i hengekøyer i natt. Så da får jeg lete litt videre og se om jeg finner et litt fredeligere sted. Da er sykkelen låst fast til et tre. Det er en god start. Her begynner vi å snakke. Her er det noen fine trær. Utsikt vestover. Da har jeg kommet meg på plass i hengekøy her. Det var altså så voldsomt med knott her i sted, så jeg måtte bare skynde meg å få hengekøy oppe på plass og få på det her myggnettniggen. Men den funker fjell, altså. Den her amok-hengekøya her er faktisk bare helt suveren. Det er åpent og romslig og fint, og jeg ligger flatt og godt her. Og jeg måtte se litt fotball før jeg kunne begynne å filme. Gratulerer til Viking. Fy flate, så gøy. Og Glimt i går. Så da gjenstår det å se om Brann fikser det. Det er jo ikke så mye å se på her. Det blir jo ikke den mest hva skal vi si, fancy og sexy videoen med dette her, for å si det sånn. Men for min del, det viktigste er bare å komme seg ut. Så ja. Da var jeg klar for å sove. Pusset tenner og ordnet alt. Det var det jeg skulle vise litt hvordan det faktisk ser ut inni denne amok-hengekøya her. For det er romslig. Ligger flatt og fint med beina. Plass til ting og tang. Myggnetting. Og ellers under åpen himmel nå. Ser jo ikke så mye her da, men jeg slipper i hvert fall da presenning over. Jeg skal ikke sove i sovepose i natt. Jeg har kjøpt meg noe annet som er veldig kult. Og det skal jeg vise litt spesifikt i en annen video. Jeg har rett og slett skaffet meg en såkalt quilt. Det er egentlig en dundyne. En slags mellomting mellom sovepose og dyne. Helt supert. Godt og varmt. Så den skal jeg fortelle om litt senere. Nå skal jeg lese litt bok på min lille e-bokleser, og så skal jeg sove, og så skal jeg stå opp klokka 6 i morgen tidlig og begynne på jobb 7:30. God natt. Da var det morgen på tide å stå opp. Klokka 5:10. Jeg sover greit, vært oppe en tur i natt. Ellers har jeg laget greit her, og ja. Skulle gjerne sove mer, men det har jeg ikke tid til. Så da er det bare å komme seg opp og gå. Det som var digg da med denne hengekøya her, er at du kan få sånn stolfunksjon. Du trekker bare i en tråd, så heiser den opp ryggen, og da sitter du fint. Så det er klart at hadde jeg hatt tid nå, og en termos med varmt vann og litt sånt, så skulle jeg lagd meg kaffe og sittet her nå og bare kose meg glugg i hjel kjempelenge. Men det har jeg ikke tid til, så nå er det bare å stå opp og komme seg på jobb.
Takk for at du ville se på. Jeg håper selvfølgelig at du vil like og abonnere og alt det her. Så snakkes vi senere.